President, i dag er nest siste dag i denne sesjonen. Vi avslutter i energi- og miljøkomiteen i dag, blant annet med denne debatten, og det er en fin måte å avslutte på. Det å oppsummere viktigheten av det arbeidet vi driver med i vår komité på en god måte, det er et verdig punktum for sesjonen. Jeg vil gjerne takke saksordfører og komiteen for godt arbeid, spesielt de partier som ønsket et konstruktivt samarbeid om forvaltningsplanene. For oss var det viktig med bred enighet om denne viktige saken, fordi det sikrer legitimitet, det sikrer forutsigbarhet, og det fikk vi til. Med meldingen så sikrer regjeringen kontinuitet og fornyelse, nytenkning og stadfesting av viktige prinsipper i norsk forvaltning av de norske havområdene. Dette er et system bygget opp gjennom mange år, og denne gangen samlet vi for første gang forvaltningsplanene for de tre havområdene i samme melding. Forvaltningsplanene er basert på kunnskap, på fagkyndighet. Så er forvaltningsplanene et politisk redskap for å balansere ulike hensyn. Og president, det har de alltid vært. Denne type ansvarlig forvaltning, som vi begynte med i Norge, er det som også står som inspirasjon for resten av verden. Bærekraftig forvaltning av havområdene, at vi ivaretar natur, miljøhensyn, samtidig som vi legger til rette for langsiktig verdiskaping for flere ulike næringer. Utifra debatten som har vært, så kan det virke som om dette i hovedsak er en oljemelding. Det er langt fra sannheten. Dette er en sak som handler om flere næringer i havområdene våre. Petroleum, ja, men også havbruk til havs, fiskeri og etter hvert havvind. Men det som har skapt mest debatt er avgrensningen på SVO iskantsonen. Den flyttes lenger sør til 15% isfrekvens i april. Grensen er satt på bakgrunn av anbefalinger fra Faglig Forum, der man var delt i synet på hvor grensen bør gå. Debatten, ordskift i offentligheten om grensen har vist at også i offentligheten er det flere meninger. Noen vil ha den lenger sør, andre vil ha den lenger nord. Av de som vil ha den lenger sørover, er det en kritikk vi nå hører fra kritikere som nok aldri ville sagt seg fornøyd med konklusjonen, uansett hva den var. Den øredøvende stillheten om alt det andre forvaltningsplanene inneholder, tyder nok likevel på at helheten som er ivaretatt er god, forsvarlig, forutsigbar og bærekraftig. Vi kombinerer en føre-var-tilnærming for å ivareta miljøverdiene, samtidig som den nye grensen ikke berører tildelte utvinningstillatelser. I behandlingen av saken gikk regjeringspartiene først til Fremskrittspartiet, fordi de er vår nærmeste samarbeidspartner. Med den enigheten som utgangspunkt hadde vi videre samarbeid med Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Våre seks partier har kommet til en enighet jeg er veldig fornøyd med, og la meg med den gjenstående tiden raskt gå gjennom denne enigheten, president. For det første stadfester vi noe av den viktige forskningen som er gjort om våre havområder, og at vi ikke lenger snakker om en iskant, men en iskantsone. For det andre er vi opptatt av mer kunnskap, mer oppdaterte tidsserier og hvilke konsekvenser ulike oppdateringsintervaller vil gi. For det tredje er vi tydelige på viktigheten av å ivareta norske interesser. Det betyr videre kartlegging av tilgjengelige ressurser nord for den definerte grensen, og at norske interesser må sikres raskt og effektivt dersom Russland skulle gjøre et grenseoverskridende funn i Barentshavet nord. Derfor ønsker jeg også å ta opp forslaget fra Høyre, Venstre, Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet. For det fjerde stadfester vi ønsker om at 25. konsesjonsrunde skal igangsettes så raskt som mulig. I våre havområder er det flere ulike næringer som opererer. Vi understreker i enigheten betydningen av sameksistens for de ulike næringene, og vi sier at de skal likebehandles så langt det er saklig grunnlag for dette, og når aktiviteten har sammenlignbar påvirkning på koraller og bunnsamfunn. I tillegg understreker vi at regjeringen jobber aktivt for at forslaget til forbud mot tungolje i Arktis vedtas av IMOs miljøkomité. President, dette er en helhetlig melding, og det er en innstilling som ivaretar helheten. Bærekraft og aktivitet, miljøverdier og verdiskaping. Igjen ønsker jeg å takke komiteen, og jeg ser frem til debatten, men ikke minst vedtaket i dag.